Hei, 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 og velkommen mest sannsynlig nok en gang tilbake til Lars spørrerunde del 3. Forhåpentligvis så at dette den tredje videoen dere ser, det kan hende at noen av dere er så gjerne om dere bare starter her. I så fall så må jeg bare si velkommen og hei til dere. Og så nok en gang velkommen tilbake til dere som allerede har, til dere som altså har startet på eneren og gått over på toeren og nå til treeren. På slutten av forrige episode så fikk oss et lite brudd. Jeg vet ikke helt hva som skjedde, og jeg vet ikke helt når det kom, men jeg tror det kom sånn cirka når like etter at jeg var ferdig til å snakke om legningen min, så dere fikk nok med dere det svaret. Oss har rett og slett kommet til spørsmålene til hun godeste, ikke helt gode, men det godeste Lillian. Som, ja, jeg må vel egentlig bare si nok en gang, som jeg sa på slutten av forrige snutt, av at de spørsmålene fra hun Lillian, de er det litt kruttige, så hvis dere er litt følsomme for, hvis dere er litt sånn oversensitive for enkelte ting som har med sex og sånt å gjøre, så kan dere kanskje spole litt fremover i videoen. Men ja, da går vi oss rett over på Lillians fjerde spørsmål, siden jeg altså tok de tre første spørsmålene på slutten av forrige. Og det fjerde spørsmålet fra Lillian er: hvilken kategori porno ser du oftest på? Ja, jeg ser porno, det helt riktig. Eller, ja. Og jeg prøver å variere litt, men det er spesielt... Jeg er litt glad, da, vet du, i sånne filmer hvor, for eksempel... ja, jeg vet ikke hvor gammel skuespilleren er, men... hvor guttene for eksempel skal forestille til meg 18 år, og så er de på besøk hos en kompis eller venninne, eller at de er i lag med kjæresten sin, og så er ikke den personen de egentlig skal henge med til stede akkurat der og da, så de møter på mora, og så er mora litt sånn, hva skal jeg si, hun er veldig deilig, og gutten er kanskje litt som meg selv, litt sånn genert på bånd, men så klarer da hun mora til den kompisen, eller venninna, og liksom skal sette oss ned i sofaen, og så begynner å stryke han litt sånn forsiktig på skinnet, og så blir det sex etter hvert, ja. Så, eller... så kan jeg også være glad i litt omvendt, hvor det er en ung jente som blir... og så er jeg litt sånn glad i sånn, hvor det er en litt aldersforskjell, hvor den ene personen er sånn på min egen alder. Jeg er ikke 8 lenger, men litt sånn... det kan godt være en 20-åring som blir forført av en som er sånn midt av 30 år, eller litt 40. Og så er jeg litt sånn... og så går det over til neste spørsmål. Det femte spørsmålet fra... ja, det femte spørsmålet, ja. Fra Lillian er: barberer du deg i skrittet eller anus og eller anus? Ja, det gjør det. Ikke sistnevnte, men jeg barberer meg i skrittet. Jeg vet ikke hvor ofte det skjer, men for å si det sånn, jeg er en av dem som mener at det ikke skal være hår i maten. Så... ja, jeg barberer meg selv i skrittet. Jeg prøvde bak det et par ganger, men jeg gjør ikke det så ofte, for jeg har ikke så mange jenter som kommer på besøk for å like meg ræva lød. Så, hvor mye veier du? Det vet jeg faktisk ikke. Men tippe et eller annet mellom... jeg er så dårlig på vekt og sånn, men jeg er som sagt sånn cirka 1,80 tippe. Tippet jeg i stad, og jeg er ikke så tynn, jo det er jeg faktisk, men jeg er ikke sånn sykt tynn, men jeg er heller ikke, jeg er ikke rund, jeg er ganske,
Jeg er mer tynn enn jeg er tykk i hvert fall, men hvor mye veier jeg? Jeg har så dårlig på vekt og sånn. Sist gang jeg prøvde å liksom snakke om vekt og sånn, så ble det ledd av. Og det er vel allerede blitt en par ganger i så videoen her, men det er egentlig ikke noe jeg har imot heller, så det er bare å le. Det er bare å le, å le, å le, å le, å le, å ja. Men 75, samme tall som jeg vedda, som jeg gjettet på BH-størrelse starten her. Så ja, 75-ish kanskje, jeg vet ikke, jeg har ikke peiling, virkelig ikke. Hva slags pupper liker du best? Silikon, naturlige, store, små, heng, stramme, og så videre. Vet du, jeg er faktisk ikke noe puppemenneske i hele tatt. Puppa har jeg... Her skal jeg... Jeg vil nesten si at jeg er så uinteressert i puppa som... som overhovedet mulig. Nei, ikke helt. Altså, jeg har en... Puppa betyr ikke så veldig mye for meg, men jeg ser helst at jenta ikke har sånne overdrevne, store, sånne gumballer som du hopper på. Jeg ser mer på andre ting. Jeg er mer sånn, for meg så er det viktigere at jenta har et veldig pent ansikt, eller et pent ansikt i hvert fall, og en viss hårlengde. Uansett, puppa er hvertfall ikke noe jeg bryr meg om, spesielt, ikke i hele tatt faktisk, som sagt, ja. Så det blir, ja, gjentagelser. Så er oss kommet til kanskje det mest personlige spørsmålet, men jeg skal svare på det faktisk, for at jeg svarer på alt. Hvor mange har du hatt sex med? En person. Ville du hatt telefonsex med meg hvis jeg var single? Og ja, da har vi kommet til det spørsmålet som jeg har sagt det på forhånd, at jeg ikke bare skal svare ja eller nei på. For jeg er i utgangspunktet en person som ikke er så veldig glad i å snakke i telefon. Eller teflon, som jeg hadde på å si, men det blir noe annet. Jeg er ikke så veldig glad i å snakke i teflon heller. Men jeg er ikke en person som liker å snakke i telefon. Så da kan jeg, så var det egentlig bare tenkt. Altså, jeg synes det er kleint nok å snakke i vanlige telefonsamtaler til og med mamma, liksom. Og nå skal jeg ikke prøve å tenke så veldig mye på liksom, prøve å blande sammen det jeg sa noe med det spørsmålet. Men ja, nei, slutt! Så nei, jeg ville nok ikke hatt telefonsex med det eller noen andre, uavhengig av sivil status. Så nei der, altså. Så det siste spørsmålet fra Lilian, eller egentlig ikke, men det siste spørsmålet som du har skrevet under det navnet Lilian i alle fall, har du noen fetisjer? Ja, det er det. Jeg har, eller jeg vet ikke, jo, det er vel kanskje en slags fetisj. Jeg tenner som sagt på, jeg er litt sånn, da jeg var 18 år så ble det kalt for MILF Hunter. Jeg setter gjerne pris på jenter som i 30-årsalderen en gang, sånn mellom 30 til 45 eller noe sånt. Og, men så har jeg en fetisj til, for jeg har en slags greie for et visst klesplagg, men jeg vet ikke helt hva det egentlig kalles. Så da trenger jeg ikke gå så mye mer inn på den siste fetisjen da, vet du. Det var altså det siste spørsmålet som du har skrevet til med Lilian, under navnet Lilian, men du har jo prøvd det med EMT. Under kallenavnet Stalker, som du altså har bekreftet det, så da tar oss det også før jeg sier takk og sånt til det. Og det er lukter du under dyna etter at du har fjeset? Nei, virkelig ikke. Jeg er ikke, altså jeg er ikke noe tilhenger av prompefis og sånt. Jeg har kommet med prompevitser og sånt innimellom.
Men i stort sett så synes jeg at prompevitsa, det er liksom litt, litt forbeholdt dem, det er forbeholdt barn, eldre folk og folk som er litt mindre oppegående. Så jeg synes det er egentlig litt fis og promp og sånt er noe som er helt morsomt, og jeg lukter i hvert fall litt på det. Jeg er ikke noe, så jeg er ikke noe tilhenger av promp eller fis, hverken på vitseagenda eller noen annen plan. Så nei, det gjør jeg virkelig, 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 virkelig ikke altså. Det var vel alle de spørsmålene som Lilian har kommet med det, under både Lilian og Stalker-navnet. Så da får jeg bare si tusen takk, tusen takk for de spørsmålene dine. Jeg setter pris på at du er den du er. Selv om du kommer med sånne spørsmål innimellom, og så snakkes oss snart. Men ja, da skal vi komme til den siste personen som har kommet med intet mer enn 28 spørsmål. Og det er Selina Nøyr-Når. Dette har du fortalt meg før, en gang tror jeg. Men Selina i hvert fall. Som skriver at du ønsker veldig at jeg filmer og svarer muntlig. Du har fått ønsket ikke oppfylt. Har selv tenkt en stund å lage mange spørsmål til deg og foreslå en videoblogg hvor du svarer på spørsmålene, men dette er bedre. Ja, det er det nok. For nå er jeg jo her uansett, ikke sant? I hvert fall, det første spørsmålet fra Selina er det noen kjendis-aspies du liker godt, ikke seksuelt, for eksempel Einstein, Andy Warhol, Bjork, etc. Og for dere som nå er litt usikre på hva aspies er, så er det et uttrykk for, eller ja, det er et uttrykk for folk med Asperger-syndrom. Og, beklager at jeg sitter og gjesper litt, men jeg har snakket en god del nå. Dette er den tredje videoen jeg lager, og jeg har brukt satt der i en time nå, så ja. Men nei, det er ikke noen spesielle Asperger-kjendiser som er kjempe i hvert fall. Det er en del av noen kjendiser som jeg lurer på om kanskje har Asperger, men jeg kan jo ikke navne denne personen når jeg ikke vet. Så svaret mitt er vel egentlig nei, det er ikke noen spesielle Asperger-kjendiser som jeg liker godt, som jeg vet av. Spørsmål 2. Misliker du Rihanna? Jeg har ikke noe forhold til Rihanna i hele tatt som person. Jeg har et lite forhold til Nørre av sangene dine, blant annet Only Girl in the World, og så to sanger til som jeg ikke helt husker hva etter for da, men nei, jeg har ikke en spesielt forhold til Rihanna, og jeg misliker i hvert fall ikke Rihanna, så nei, det gjør jeg ikke. Spørsmål 3. Har du sett Rob Zombies nye film 31? Jeg har vært i norsk, men hvis ja, hva synes du om den? Jeg har filmen. Som du nok har sett på Snapchat, det er kanskje derfor du stiller spørsmålet akkurat nå. Men nei, jeg har ikke sett den filmen, så da kan jeg ikke. Men jeg vurderer om jeg skal komme med en filmanmeldelse på den, men jeg har ikke helt bestemt meg for om jeg skal bruke det enda. Så den som lever får se seg. Spørsmål 4. Lady Gaga eller Tomb Raider? Hvis du kunne, du skrev noe under her, som jeg ikke har lest før nå. Hvis du kunne velge kun en av dem, og ha sex med, hvem ville du valgt? Da vil jeg bare si igjen at Tomb Raider er ikke en person. Det er Lara Croft, som du egentlig mener, men ja. Da ville jeg nok ha valgt
Da ville jeg nok kanskje ha valgt Lara Croft, men ikke PlayStation 1-generasjon, bare så det er helt klart, men for, nei, så den PS4-versjonen av Lara, nå lurte vi nesten til å si Tomb Raider selv, PS4-versjonen av, eller Angelina Jolie-versjonen av, nei, hun har jo ikke tids lenger. Ok, jeg sier Lady Gaga likevel, altså. For det er jo egentlig Angelina Jolie som er den beste Lara Croft. Og hun har ikke pippa lenger. Og nå sa jeg i sted at jeg ikke er så interessert i pippa. Jeg skal stå for deg sammen med pippa i sted. Jeg går tilbake til Lara Croft. Dette blir bare helt fullstendig kaos. Spørsmål 5. Ville du gitt bort 5 år av livet ditt for at Hotel Cæsar fortsatte innspillingen i 5 år til, at du da dør 5 år tidligere, og Cæsar går 5 år ekstra på TV med ca. 200 episoder hver sesong? Ja. Eller... For her er greia. Dette vet jeg egentlig ikke om jeg bør si i hele tatt, men jeg har egentlig ikke noe spesielt ønske om å bli så veldig mye mer enn 30 år. Det er ikke sånn at jeg har lagt en selvmordsplan eller noe sånt, men jeg har ikke så veldig lyst til å bli noe spesielt eldre enn 30. Og nå er jeg snart 26, så da hvis jeg skulle ha holdt meg til at jeg liksom skulle ha daua når jeg har vært 30 år, så hadde ikke jeg fått sett dem oppe i episoden. Men mest sannsynlig så kommer jeg nok til å ønske å utvide det med 30 litt, for det har jo ønsket, det har jo vært en periode hvor jeg har tenkt at jeg skal dø når jeg blir 25, og nå er jeg 25. Så da har jeg lagt det inn i mattestykket, så er svaret mitt ja. Jeg vil da ha fjernet 5 år av deg som Gud, ikke sant? Har bestemt seg for at jeg skal få. For jeg elsker, det er ikke så veldig mye her i livet jeg elsker, men Hotel Cæsar er faktisk en av to tingene, hadde på å si. Hvilken kvinnelig karakter liker du best hvis du kunne velge fra alle Cæsar-sesongene? Jeg har en sånn Eva-fetisj, men det er ikke det at jeg liker den karakteren så veldig godt. Det er mer det at jeg har et crush. Altså, hun er jo den perfekte milfen for meg. Den rette alderen. Ser godt ut. Går innimellom i sånne klær som jeg har en sånn fetisj for, og så videre. Men jeg har veldig sånn blande følelser. Og hva jeg synes om den personen Eva Rosenkrantz. Men... jo, jeg går nok med på... Jeg skal nok si... Dette er litt under tvil, men jeg går for Eva likevel. Enten deg eller Vanessa. Jeg hatet Vanessa første året, men så ble hun ganske likbar etter hvert. Så enten Eva Rosenkrantz eller Vanessa Nyman. Sorry for at jeg ikke klarer å ende opp med én person, men... Hvilken karakter liker du best fra årets sesong? Tenker da spesifikt kun på de som er med i vignetten, eller introsangen som du skriver. Da må det nok bli Pelle. For han er, hvem er det som ikke liker Pelle? Og de andre personene er veldig sånn med. Det er et par... Hvis du har spørt om skuespilleren derimot, så har jeg nok måtte sagt hun som spiller Elise, for hun følger litt sånn på Snapchat og sånn privat også. Så jeg liker veldig godt hun som spiller Elise, men av karakterene, så fiktive karakterene, så blir det Pelle Krogstad. Har du noen gang sett en episode av Paradise Hotel? Du, jeg har faktisk ikke sett bare en episode av Paradise Hotel. Jeg har faktisk sett en hel sesong av norske Paradise Hotel, det vil si den sesongen som Peter Pilgaard var med i og vant. Jeg likte Paradise Hotel veldig godt på den, og så likte jeg akkurat da. Og så var jeg veldig hypet når jeg fant ut at det her skal gå i hvert fall en sesong til.
Men så klar var det liksom aldri noe særlig mer. Og nå synes jeg det bare er dumt og teit. Og jeg ser ikke på Paradise Hotel noe lenger. Men jeg har sett hele første sesongen av den norske utgangen. Spørsmål 9. Liker du noen hiphop, rap eller R&B-artister? Jeg er ikke så veldig inn i R&B. Jeg er ikke helt sikker på hva som definerer hiphop, men jeg hører på Eminem. Tiende spørsmål er et såkalt scenario du har gitt meg, som er som følger. Du får sex med Aylar Li. Yippie, skrev du i sånn parentes. Men kun på hennes premisser. Hun ønsker å binde deg fast i dusjen og pule deg bakfra med relativt tynn dildo. Så er spørsmålet vi ville ha latt det skje, da. Nå skal jeg ta til intetgjør en eventuell myte. Jeg er ikke noe Aylar-fan. Jeg er veldig fan av meg selv, men jeg har aldri vært noe spesielt tilhenger av Aylar Li. Jeg har tatt navn for navnene ganske tilfeldig. For jeg skulle ha... Gjør som Marilyn Manson ta fornavnet fra en kvinnelig skjønnhet og etternavnet mitt fra en mannlig, fra et mannlig monster, så da ble da følte jeg at det som liksom kliffa best var Aylar Kuklinski, så jeg har ikke noe forhold til Aylar Li i hele tatt, egentlig. Jeg har ikke noe imot Aylar Li. Men jeg har som sagt ikke noe forhold til henne på noen andre som helst måte heller, så jeg er ganske sånn, egentlig ganske nøytral når det kommer til Aylar Li. Spørsmål 11. Hva heter den siste boka du leste? Det var vel den boka som Kristoffer Schau skrev, som heter På vegne av venner. Det er forresten en bok en vil anbefale alle, uansett hva slags forhold man har til Kristoffer Schau eller ikke eventuelt. For det er en veldig, veldig bra bok. Synes jeg. Vet du hvem Jared Leto er? Eventuelt, hva synes du om han? Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det er han som spiller Jokeren i Suicide Squad. Og det er i så fall det eneste jeg har å si om han. Altså, det eneste jeg kunne hatt noe forhold til han, holdt du på å si. Utenover det så har jeg ikke sett noe mer. Men han er veldig god, han gjør det ganske greit i den rollen som Jokeren i den filmen, da. Nå holdt jeg på å si at spørsmålet 13 er, vil du gifte deg med meg? Det ville jeg sagt nei til. Og vil du gifte deg noen gang? Det vet jeg ikke. Jeg kommer på hvem det eventuelt skulle ha vært, men per dags dato så er ikke noe spesielt keen på tanken om å gifte meg med noen. Da er det klart for å gå rett over til spørsmål 14. Vil du ha unge noen gang? Igjen så er det litt vanskelig å liksom spå fremtiden og sånt, for ting kan forandre seg, og jeg kan få et annerledes syn på det i fremtiden. Det begynner jeg å bli litt sliten av det, jeg merker, men jeg har ikke noen umiddelbare planer eller drømmer om å få barn. Jeg skjønner ikke vitsen med å sette unga til en verden som vi lever i dag. Spørsmål, Selinas 15. spørsmål. Ville du reist jorda rundt om du fikk det sponset, altså gratis? Ja, det kunne jeg faktisk ha tenkt meg. Hvis jeg har fått med en god venn. Og da skulle det virkelig ikke vært noen hvem som helst, altså for da å reise jorda rundt et par tid, men hvis jeg har fått med bestevenninnen min, Sara for eksempel med på det, og typen, så da kunne jeg vurdert, altså. Så det hadde jo vært en opplevelse for livet, og da har jeg i hvert fall fått noen blogger om det. Så ja, det kunne jeg tenkt meg. Jeg kunne tenkt meg en sånn jordomseiling, det kalles. Så ja. Spørsmål 16. Kunne du drept Donald Trump om du aldri ble oppdaget og aldri fikk noen konsekvens? Det er også et spørsmål jeg har tenkt en del på. Akkurat nå så tenker jeg at
skal være litt forsiktig med hvordan det sier det her. For jeg tror det her kan, jeg tror at min mening her er noe som nok en del synes er litt teit, litt dumt av meg å eventuelt si, men akkurat nå så ser jeg en fordel med at Donald Trump er presidenten i USA, med tanke på at Nord-Korea har en sånn sinnssyk, idiotisk, gal diktator som Kim Jong-un. Og jeg sitter og tenker litt som så at det trengs en gal person for å ta en annen gal person. Og nå så har vel USA sånt, ja, det er et, tror jeg i hvert fall, bedre militær og sånt. Og Nord-Korea har jo ikke sånn, de kan lage jævlig store skader, men uansett så vil Nord-Korea tape på et atomangrep, eller en krig, eller noe sånt, så akkurat nå så ser jeg, så har jeg et håp om at Donald Trump, jeg tror det er større sannsynlighet for at han dikt at den Kim-slekta i Nord-Korea forsvinner nå med Donald Trump, enn når for eksempel Putin var diktator i USA, det på å si det, nå sa jeg to veldig feil ting på en gang, enn når Obama var president i USA. Men ja, bak den er jo da at med krig så vil det jo gå med veldig mange uskyldige folk, for det bor jo som sagt veldig mange uskyldige folk i Nord-Korea. Det er ikke sånn at jeg synes det er feil når folk går rundt og hater Nord-Korea. Det er som sagt det regimet i Nord-Korea som er helt fucka. Men så nei, jeg ville ikke ha drept Donald Trump. I hvert fall ikke enda. Og nei, jeg ville ikke ha drept Donald Trump, for altså, han lager, det er veldig mye med Donald Trump som ikke er bra. Han er ikke en perfekt person, tvertom. Men jeg er ikke noe Donald Trump hater heller, så nei, jeg ville ikke gjort det, faktisk. Men Kim derimot kunne jeg hadde tenkt meg å tatt knert av det, hvis det ikke har vært konsekvenser, hvis det ikke har fått konsekvenser for meg eller noen venner og sånt av meg. Så nei, ikke Donald Trump. Ja, jeg ville ha drept Kim Jong-un, hvis det skulle være noen chill. Spørsmål 17. Liker du punkmusikk? Kan du nevne punkband? Du er faktisk ikke sikker på hva som definerer det, hva som er punkmusikk. Så det kan jeg ikke svare på hele tatt. Det er kanskje noe jeg kunne brukt tid på å google litt på forhånd. Men i og med at jeg ikke vet hva punkmusikk egentlig er, så er det kanskje ikke noe jeg liker heller, sånn egentlig. Ikke noe jeg misliker heller, sikkert ikke. Men nei, jeg liker ikke, jeg vet ikke om at punkmusikk jeg liker. Spørsmål 18. Hva er de 2-3 beste sangene du vet om? Du kan ikke stille sånne spørsmål, kjære venn. Eller jo, du kan det, men jeg har ikke noe. Altså, jeg har veldig mange sanger. Jeg kan ikke favoritisere dem. Beklager. Selinas 19. spørsmål. Hva er den aller beste filmen du har sett? Det er jo også et litt sånn spørsmål som det er i sted, som jeg ikke helt tatt føler at jeg kan gi et svar på, men jeg kan komme, ok, jeg kan svare, jeg skal nevne et par filmer da. Jeg kan ikke si den aller beste, men jeg er veldig glad i Saw-filmen. Nå kan jeg ikke bare ta en Saw-film, men jeg skal gjøre det. Jeg skal være grei. Jeg skal prøve å gjøre som dere faktisk spør meg om. Så da svarer jeg så 3. Det 20. spørsmålet fra Siljene er beste musikkvideoen du kan komme på at du har sett. Nå er ikke noe spesielt musikkvideotittel lenger, men det var en periode hvor jeg så en del av Marilyn Manson sine musikkvideoer på den tiden hvor jeg kunne, det er ikke sånn at jeg misliker Marilyn Manson nå, men jeg er ikke så veldig glad i han som person, holdt det på å si, men musikken hans kan jeg jo fortsatt høre på.
Så ja, nå skal jeg ikke snakke om andre ting enn det som er spørsmålet her. Men, ja, hva er favorittmusikkvideoen min, ja? Du, jeg vet ikke om det er telles, men jeg har sett, det er en viss TV-serie som kom med en musikkepisode i fjor. Og den episoden har jeg sett over 30 ganger, det er ikke kødd. Og det er spesielt to scener fra den episoden som jeg vil like veldig godt. Og hvis det er lov til å bruke de to scenene, så vil jeg si den middagsscena. Og du skal gå. Videoen med Amanda og Juni. Så ja, du skal gå. Den finner dere, det er forresten, den sangen finner dere forresten nå på Spotify, det er en veldig fin låt. Nå jeg synes kanskje den er litt klein, jeg synes den kan være litt klein selv. Men jeg liker ikke denne ting. Og jeg er veldig glad i, så ja, hvis du skal bare si en ting da, så blir det Hotel Cæsar, episode 3000, du skal gå. Spørsmål 21. Er det noen ting du absolutt ikke tåler å se, som instant tilgang, overload, for eksempel blod, edderkopper, neonfarger, ekstrem fedme, klovner, knapper, alkohol, trailerbiler, navbrev, etc. Den er med knappa og trailerbiler vårt, jeg er litt nysgjerrig på. Men ja, nå skal jeg ikke rakne på andres eventuelle fobi her. Men folk som tar tatueringer, altså nåler og sånt. Nope. Det er no. Jeg har ikke noe imot å se en tatuering som er tatt. Altså, folk trenger ikke å dekke for tatueringene sine. Når jeg mener etter meg, men ja, sånne ting. Det er så at hud går gjennom nåla og sånt. Hud går omvendt. Nåla går gjennom hud og sånt. Nope. No. Don't show me that. For da kan jeg at dere slett dere som venn eller sånt et eller annet sted. Hvis dere, ja, hvis dere har gjort noe villig i hvert fall. Hvem synes du er mest interessant av deg og Jesus Kristus? Hallo. Er det noe du vil? Jesus Kristus ble hengt på korset, stoppet, og har i ettertid fått en hel verden til å elske han i over 2017 år. Er det noe tvil? Jesus er en mer interessant. Nå er ikke jeg så veldig sikker på at det er Jesusen som er beskrevet i Bibelen, men la oss si at Bibelen har rett. At de kristne har rett og sånt, og muslimene tror vel også på Jesus i en viss grad, eller jeg tror i hvert fall at Jesus finnes i Koranen, selv om de kristne sett Jesus høyere enn muslimene, men Jesus Kristus er en mer interessant person enn meg, for jeg er egentlig ikke så interessant, jeg bare liker å liksom. Så Jesus altså der. Det tredje spørsmålet. Ville du byttet navn om du var døpt Christian Kuklinski? Og nå går det ut for at du tenker på at Christian er et sånt kristent navn, og at vi har jo fjernet meg fra kirkeboka, sant? Men Christian Kuklinski kunne jeg egentlig vært fornøyd med, for da kunne jeg brukt litt sånn blasfemisk og sånt. Så kanskje, jeg er ikke sikker, men nei, jeg tror nok ikke jeg ville brydde meg om å ha gjort det. Jeg ville vært mer fornøyd med Christian Kuklinski enn det jeg heter han egentlig i dag, i hvert fall. Så er det et nytt scenario igjen. Du er ute og griller og er veldig sulten. Du griller deg en pølse, og den første pølsen blir ved et uheld brent og blir kullsvart etterpå. Ville du spise den? Kanskje? Vet ikke.
Hvis jeg har vært veldig, veldig, veldig sulten, så ville jeg prøvd det i hvert fall. Og hvis det ikke har vært, hvis det har vært helt sånn uappetittlig, da sånn nei. Så er det et scenario til. Du bosetter deg på en øde øy, og du kan velge å ta med så mange mennesker du vil, eller så mange ting du vil. Hva velger du da? Ting eller mennesker? Nå er det ikke bra at jeg får veldig mye utladet, føler jeg. For det her er et sånt spørsmål jeg kanskje skulle ha... Et av de spørsmålene innen et sånt spørsmål som jeg skulle ha satt meg litt mer inn og tenkt meg litt mer om. Men jeg skal prøve så godt jeg kan litt av den da. Nei. Jeg tror ikke jeg trenger å tenke meg så veldig godt om, fordi at... Jeg er ikke så veldig avhengig av... Altså, jeg har jo gått 5 og 7 år... Og har liksom forholdt meg veldig for meg selv, så jeg tror nok at det hadde nok blitt litt trist, og jeg ville nok ha fått litt panikk og sånn. Hvis det skulle vært helt for meg selv der, men... jeg har jo fått et øde øyespørsmål før, og da nevnte jeg ikke noen person, tror jeg. Det husker jeg ikke. Men jeg ville ha gått for ting. Retten og sletten. For da kunne jeg... For jeg tenker igjen at mest sannsynlig så ville jeg ikke ha vært på noe av det frivillig, og da hadde jeg bare hatt telefon og strøm og sånt, og så hadde ikke vært noe problem. Da hadde jeg alltid bare kunnet ha ringt, og så kunne jeg fått folk til å komme dit, og jeg hentet meg et sånt ting. Ja. Da er jeg snart ved veis ende, eller så er jeg så å si, men... hva tenkte du aller første gang du ble fortalt at du har Asperger, og hvor gammel var du da? Jeg var vel sånn cirka 15 år eller noe sånt, 14 eller 15 år, da jeg fikk stilt et navn, satt et navn på ting. Og det, da, først så syntes jeg det var litt trist kanskje, for da fikk jeg jo bekreftet at det faktisk ikke var som alle andre. Jeg fikk bekreftet at det var annerledes, og da, akkurat da, i tenåra, så syntes jeg det var skummelt. Jeg syntes det var trist. Litt mer enn trist. Og, ja. Det er det første jeg klarer av. Det liksom, det kommer på akkurat nå. At jeg tenkte og følt. Men, ja, så jeg var sånn cirka 14-15 år, og jeg syntes det var litt skummelt og litt trist at, ja, jeg er faktisk annerledes. Det er noe rart med meg. Jeg tenker ikke sånn noe lenger. Nå tenker jeg det stikk motsatte. Nå er jeg jævlig glad for at det ikke er som alle andre. Jeg kunne absolutt ikke tenkt å ha vært som alle andre. Det er ingen som er som alle andre, men dere skjønner ikke hva jeg mener. Så, ja. Det er alt å svare litt på det spørsmålet. Så har jeg kommet til det neste siste spørsmålet. Spørsmål nummer 27. Hva er den siste tv-serien du så? Det var nok Bates Motel, sesong 3. Siste spørsmålet i hele, ønsker jeg sa 6. Ja, det her er det siste spørsmålet jeg skal ta. Spørsmål 28, altså Selinas 28. spørsmål. Kommer du noen gang til å ta bilsertifikatet? Nei. Eller noe jeg ikke synes. Det kan skje ting i fremtiden som får mitt synspunkt på bil og sånt i dag til å forandre seg. Veldig. Man må forandre seg veldig, veldig, veldig. Men nei, jeg tror nok ikke det. Nå må jeg bare rett og slett ta med hatten for meg selv. For nå har jeg kommet gjennom alle spørsmålene. Nå er jeg litt lei. Det håper ikke jeg har vært alt for tydelig på slutten her nå. Jeg håper at alle sammen, både dere som har sendt inn spørsmål, og dere som har satt og bare hørt på likevel, synes at dere er fornøyde med svarene mine. Og at dere ikke har vært skuffet for at det var noen spørsmål jeg skulle ha svart bedre på, eller noen sånne ting. Jeg håper at jeg har klart å ha gjort mest mulig av dere tilfreds.
Jeg i hvert fall sånn noenlunde fornøyd. Akkurat nå så er jeg kommet til det tidspunktet at jeg er litt lei og sånt, og da har jeg litt vanskeligere for å tenke positive ting, men det skal være at når jeg har fått satt og redigert sammen videoen her, så er jeg nok fornøyd til siden og sist. Jeg blir nok det til siden og sist i hvert fall, selv om jeg kanskje ikke føler det sånn akkurat nå. Nå ble jeg veldig sånn ærlig, og andre øyler åpnet seg nok en gang. For 70. gang, eller noe sånt. Men ja, apropos nok en gang, ja. Tusen takk til dere 9 personer som har stilt inn litt over totalt 60 spørsmål, eller noe sånt. Jeg satt veldig pris på. Jeg kan ikke komme med, ja, jeg har jo navn, sånn, ja. Så tusen takk til Elines, Marina, Ann, Marielle, Marte, Cecilie, Lilian, Stalker Lilian og Selina. Jeg håper ikke oppover noen nå, men i så fall så har jeg nevnt navnene deres, i hvert fall en eller annen gang i en av de tidligere videoene. Så tusen takk til alle dere, og tusen takk til alle dere andre. Dere er fantastisk. På en eller annen måte så er dere forhåpentligvis det, med mindre du heter Kim Jong-un og er Nord-Korea i diktator. Nei, jeg er diktator i Nord-Korea. ja. Synes dere at dette var interessant? Tror dere at dette er en video som vennene deres kan ha glede av? Ta gjerne og del videoen, ta gjerne og legge den like. Og hvis dere ikke allerede er abonnent, så trykk på den runde logoen som kommer opp midt i bildet om ganske så straks. Det vil si etter at jeg har sagt stay gorgeous.